man bare føler seg så dårlig. Ja, men det må du ikke tenke på, vet du noe? Jeg er så stolt av deg. Jeg er faktisk stolt av meg selv. Ja, du har lov til å tørke en tåre. Jeg gjør det selv. Men du er tøff. Kan jeg få en klem? Folk ser Mario, så tenker de at han ser farlig ut. Nesten faen er svær, stor, sterk. Jeg liker ikke strengt regime. Jeg litt imot det. Jeg synes man skal behandle alle med kjærlighet, og jeg synes man skal prate pent til hverandre. Takk. Yes. Grønt er solgt. Jeg synes naturen er veldig fin å se på fra avstand, men å være der er ikke like fint. Jeg har nesten aldri gått tur i skogen. Det er en vei rett ved siden av der. Kunne gått. Helt normalt. Å, helvete, skvart også. Jeg har sagt ja til å være med på Kompani Lauritzen, fordi jeg har blitt så redd for så masse etter at jeg ble mamma. Ei! Er ikke det helt nye sko, Tone? Jo da. Oi, oi, oi.